God dag! Hei, Petter. Hei, Ragnhild. Så fint å se deg. Ja, I like måte. Du, gratulerer med nominasjonen da, til bispeembetet I Nidaros. Tusen takk. Hvordan føles det? Jo, det kjennes jo flott å være på en sånn liste. Mm. Og så det en spennende tid, og så har det vært en ganske lang prosess frem til at den nominasjonen ble klar også. Så det liksom greit å ha kommet et steg videre. Hva, jeg stilte jo spørsmålet her på Facebook før helga, og da lurte jeg på hva folk lurte på. Og en av de tingene flere ga tilbakemelding på liksom, hvorfor har man lyst til å bli biskop? Ja, jeg tror ikke at det noe en har liksom genuint lyst til og tenker at det skal jeg bli en gang. Men jeg tenker at det handler om modning, og så handler det jo mye om kall. Særlig tenker jeg nå et yttre kall, at det noen som har sett den og som tenker at det kan være en rolle som jeg kan fylle. Og når da spørsmålet kommer fra kyrkja, så må jeg jo ta det på alvor, og så modnes det frem, og så blir dette oppgave som jeg tenker nå at det kunne vært fint å gå inn I. Mm. Det å være biskop, da har man jo en veldig synlig posisjon, og det klart at også både den norske kirke har jo hatt en betydelig på en måte, maktposisjon I samfunnet, og for så vidt I enkeltmenneskers liv. Og selv om kanskje det en sånn viss endring I forhold til kirkas på en måte, posisjon I samfunnet og sånne ting, så jo fremdeles en innehar jo mer makt da, for eksempel når man biskop enn når man domprost som det I dag, eller som du var sogneprest, ikke sant? Hva tenker du om å inneha og det å liksom, være på vei mot eventuelt en sånn maktposisjon? Jeg jo helt enig I det du sier. Og på en måte så tenker jeg at det bra enda I samfunnet vårt at en kan si at kyrkja har en makt på en måte som kan utvises, og at biskopen kan være en utøver av en positiv makt. For da må det jo være for å bruke den nettopp positivt til å sette fokus på ting, til å løfte frem noe en synes det viktig, til å få gjennomslag for noe. Men så det jo alltid sånn med makt at den også kan brukes negativt, og det jo det farlige ved å være I en sånn posisjon, at den kan bli blind for, at den kan tråkke på andre, eller at det sider ved en sak som blir mindre synlig fordi at den har en makt til å få igjennom saker. Så dette med makt både positivt når det blir brukt riktig og benyttet rett, og så det farlig, fordi det kan også sette folk til sies, og stemmer kan ikke bli hørt hvis den blir brukt på en gale måte. Mm. Men det vil jo gi noen muligheter også, som du sier, til å bruke det positivt da. Det noe spesielt du ser for deg du vil ha fokus på, eller løfte frem spesielt? Jeg vil alltid løfte frem de som kanskje ikke blir sett av storsamfunn eller den store kyrkemajoriteten for den saks skyld. Altså, det jo majoriteter og minoriteter I alle lag I samfunnet. Og det viktig for meg å løfte frem de som kanskje ikke blir så tydelige eller ikke har sånn en sterk stemme og se verdien I det og gi det rom. Og det tenker jeg kan gjøre både innad I kyrkja og fra kyrkja og ut I samfunnet. Så det tror jeg vil være et sånt fokuspunkt for meg. Mm. Mm. Hva ser du for deg blir din største utfordring, eller det noe som potensielt sett kan bli vanskelig med å være biskop? Ja, det klart. Det masse utfordringer. Jeg har jo sett det litt på nært hold ved at jeg har vært nær medarbeider av biskopen som domprost. Det handler jo dette om å tenke at den får sagt de riktige tingene når den har muligheten, gripe I de riktige anledningene. Det å måtte stå I bresjen også for vanskelige ting, både internt og utad. Så det klart det masse som veldig utfordrende og som potensielt kan bli vanskelig. Det jeg forberedt på. En annen ting som kom når jeg stilte et åpent spørsmål på Facebook, var jo det her med, det var noen som brukte begrepet, og det å være prest for prest, da. Ja. Det handler jo om at biskopen jo
arbeidsgiver, men har også et tilsynsansvar, ikke bare med prester, men også de andre vigsla stillingene som kateket, kantor, diakon. Hva tenker du om å være en såkalt prest for prestene eller for de vigsla medarbeiderne i bispedømmet? Jeg vet om meg selv at jeg alltid har hatt veldig høye forventninger til deg som har vært mine biskoper. Det er tre stykker i min prestetid. Rosmarie Köhn, Finn Vagle og Tor Singsås, og nå er det for så vidt Helga Byfuglin. Og jeg har jo selv alltid hatt veldig store forventninger til biskopene, til preikene, til nærværet, til inspirasjonen som jeg forventer at en biskop skal gi. Og det er jo kanskje noe av det største, og den største utfordringen jeg ser, hvordan være en god prest, da, som du sier, for prestene, hvordan være en leder og en hyrde for de prestene som er satt til å lede. Og hvordan kan en både være lyttende og fange opp og liksom skjønne hva som rører seg, hva som er utfordringer, hva som er positivt, hva som er gode erfaringer. For det tenker jeg er kjempeviktig å få hørt og få tak i. Og hvordan være en utfordrer også på retninger, på vegvalg en skal ta. Og hvordan være denne inspiratoren som har noe å gi. Fordi at jeg tror at ofte så er det jo nettopp det, vi trenger å få noe. Og hvordan kan jeg være en som kan gi? Det ser jeg på som en utfordring, men det er noe som jeg har høy bevissthet om, som jeg håper at jeg kan holde høyt alltid. Og det krever jo med at jeg også må være en som fornyer meg, og som let meg inspirere, og som tenker at dette vil jeg gi videre. Men en helt annen ting. Sist man hadde en utnevning av biskop i Nidaros, så var jo nesten ikke sosiale medier det var jo ikke den samme plattformen, eller det er jo ikke det samme verktøyet, eller man kan bruke mange ord på det, som det er i dag. I dag er jo det en helt naturlig del av majoriteten av den norske befolknings hverdag. Hvordan tenker du skal bruke sosiale medier og være til stede i de? Har du noen tanker om det? Ja, jeg er jo en bruker av sosiale medier i dag, og jeg tror ikke jeg skal forandre meg så veldig mye. Jeg tenker at det som er flott med sosiale medier er at den kan jo fange opp så mye av det som rører seg, og det som folk er opptatt av, og det som er av strøyminga. Så det er en positiv effekt av det. Og så er det jo dette å dele kunnskap, dele informasjon, dele gode artikler, sette fokus på ting og vise hvordan andre gjør det. Det er veldig bra. Men så er det siste, og det er jo det mest krevende, hvordan kan jeg selv presentere meg, eller det jeg er opptatt av. Og hvor mye skal det være av det totale bildet av det jeg gjør? Det kan jo ikke være alt, men det kan være en bit av det, og jeg synes det skal være konsistent. Sånn at det er ikke sånn, jeg kan ikke si noe på sosiale medier og noe annet i pregene mine eller i aviskronikkene, eller i møte med folk, så det må være noe som kompletterer bildet av meg. Og der kan jeg sikkert få litt hjelp og få inspirasjon og få litt tips om hvordan jeg skal gjøre det, og så tror jeg at jeg må også gjøre det som den er, sånn at det er en tilleggs, altså det er en del av den totale Ragnhild, tenker jeg. Og så er det veldig viktig å tenke at samfunnslivet lever jo ikke isolert på sosiale medier, altså det er så mange andre biter som skal til. Sånn at det er veldig viktig å si at det er jo ikke bare på sosiale medier en skal få inntrykk av en person eller en retning eller en, ja, noe som er aktuelt. Det må være det som kompletterer. Nei, det er spennende. Nå er det jo bare en kort tid til menighetsrådet skal begynne å stemme på de kandidatene og de andre som har stemmerett i prosessen. Så det blir spennende. Det blir spennende. Og så må jeg i hvert fall lov å si, det er jo knakende gode kandidater på den lista i tillegg til meg. Så det blir en reell avstemning, og det blir en spennende tid, og jeg synes alle presenterer seg godt og troverdig. De har litt av nødt å knekke de som skal avgi stemmer. Du får lykke til. Det er fint, Petter, også må du komme deg hjem til Nidaros, for du får en god biskop. Det kan vi snakke om. Ja, vi kan godt snakke om det, men ja, nei, jeg skal på jobb nå, så jeg må faktisk komme av gårde snart. Men takk for at du var med her. Tusen takk. Ha det bra. Ha det bra.